vi holder akkurat på med noen samarbeidsøvelser, så vi lurer på om kanskje dere har lyst til å være med. Kanskje vi må forsøke det. Øve litt. Vi kan gå opp, og så kan vi se. Jeg synes det var veldig vanskelig, og så når vi samarbeider så var det litt det var vanskelig å få trykk på den. Så du ser det ble litt prikker. Ja, jeg vet ikke om jeg helt kommer til å plukke den metoden.